Why does it hurt when I pee? I don't want no doctor to stick no needle in me. Why does it hurt when I pee? De få gangene jeg sier til min kjære at vet du hva, i dag orker jeg ikke gå på koret, jeg var 12 timer på jobb. Jo, du går på koret, for du vet hvordan du blir når du kommer hjem. Altså, jeg flyr jo hjem. My balls feel like a pair of maracas. My balls feel like a pair of maracas. Oh God, I probably got the gonococca. Nå har jeg hatt mannskor i snart 10 år. Det tar jeg som et tegn på at folk trives. Og trives både med meg som dirigent, og trives med de andre medlemmene i koret som sangere. Og de har jo i statutene sine at de skal synge i begravelsene til hverandre. Og som det ser ut nå, så blir jeg førstemann. Jeg driver og gjør mange ting for siste gang. Kjøp mine siste klær og svette truser og sokker. Kjøp min siste tannbørste. Mange sånne rare ting siste gang. Greier du å stå en time? Halvtime? Jeg jobber på et mesterverk og skriver det med blod. Og hvis det ikke slår an nå, så gjør det ikke no. For når jeg er borte, vil de skjønne hvem jeg var. Og holde vakre mine taler ved.